Ja, og så tar vi altså og manner oss opp til 24. desember og synger alltid en oktav høyere. Da blir det her oppe. Er du klare? Ja! Da må alle synge da. En, to, tre. Og dra kraken bort og glaste, så setter vi oss og ser. Ja, ikke fys ut. Bra. Nei, ikke fullt så bra. Ok, nå skal vi vise dem hvem som er sjefen her, damer. Ok, vi får se alle damene igjen, en gang til. Og rekke opp hånda, der er flott. Ok, nå er deres tur. Jeg tror dere vinner denne runden lett, men dere må gjennom det. Ta alt en oktav ned, ikke sant? Vekk med alt julestress, og så koser vi oss med tredje vers. En, to, tre. Å, er så still en stjerne. Bra. Fantastisk! Jeg synes du kan gi dere selv en flott applaus, ja. Hva er bra dere? Ja, ikke for mye da. Og så er det fjerde vers til siste vers, og nå kommer vi virkelig i julestemning med å klype oss i nesa. Vis dem hvordan man gjør det, Øystein. Sånn, så er vi alt brøysen alle sammen. Ok? 2, 3, A. Ja, nå. Jeg ville ha dere med i koret mitt neste år. Flinkere.